Det er en stor ære og glede å ønske nok en gang velkommen til Bent og Haralds videoblogg. Vi driver altså med disse som slo om 28, som skal prøve å slå Bent og Harald. Dette er Gro, og dette er Karo, og det er gutta som leder 2-1. Ikke overraskende. Etter at jentene, som nå begynner å bli litt desperate, rett og slett valgte redningsplanken for å få et poeng. Og nå skal de prøve å utligne i den nest siste av disse 5 finaleøvelsene. Og dere har valgt... Sminking. Du har barbert deg da! Her er jentene i line-up sitt, og så har de gitt oss da en sånn... Jeg kommer. Er du akkurat i sin, eller? Altså, så han åpner her, så her kommer det pudderbombe antageligvis. Hva er det du har fått her, da? Jeg skjønner jo ikke dritt her. Nei, det er synd for deg. Er det noe du har lyst på, kjære? Jeg kan spise blyanten, ja da, så har vi noe å gjøre. Oi, her kom det ut noe rart. Sitte her sammen med liksom favorittdamene våre og sminke ja, hverandre og alt. Ja, du er i ferring. Kvinnen i meg kommer. Du vet at jeg kommer? Ja, nei, Jeg trenger ikke å gjøre mer. Jeg får jo ikke opp øya. Ja. Vi kommer til å blåse dem. Vi kommer til å blåse dem til himmels, kjære. Hva er det du gjør nå? Jeg er nødt for å gå for turboneger-varianten. Vi har ikke sjans til å vinne på... Hank Fond? Ja, vi har ikke sjans til å vinne på det andre. Ja, hva skal vi ellers gjøre med greien der, da? Ja? Hadde du vært litt smart, hadde du kanskje sett på Gro hvordan hun begynte. Hæ? Kunne jo fått noen tips. Hæ? Ja, det er det for noe? Hva er det? Ja, du må passe på, Karo. Jeg er egentlig mest bekymret for den lilla du tok opp der. Men det er ikke noe hvitt, da. Hvitt? Ja, jeg trenger litt sånn hvitt. Du kan få litt sånn hvit maske, litt sånn dødsmaske. Ja, det har jeg ikke. Det er ingen som har det. Nei. Altså, utgangspunktet var å gjøre deg penere. Det er ikke mulig å gjøre deg penere, onkel Bent. Det er få jeg er så glad i. Altså, det er bare kjæring og unge. Jeg er mer glad i enn deg. Den skulle egentlig ikke vært der. Jeg er litt sammen med at karnevalet kom og tok meg, kjære. Ja, ja. Men det er greit nok, det. Ja. Er vi inne på noe, eller? Det er ikke bra med alle ler rundt. Det er en sånn blanding av noe utrydningstrua og Hank von Helvete i turboneger-varianten. Fy faen, du ser ut som et rådyr. Ja, det er mye mulig. Fy faen, du da. Så jeg har holdt meg til den naturlige, ganske sånn vakre linja her da. Jeg ser det, men hvis jeg nå hadde dratt ned buksene på han, putta en rakett og satt fyr på, sånn som Hank von Helvete gjort, du hadde ikke sett forskjell på dem, altså. Hvis jeg hadde dratt på litt turboneger nå, en pyro i stumpen, og det her, det hadde vært klisslikt! Klisslikt! Ja. Det eneste som kan gjøre det her litt spennende, det er øyevippene til Bent. Fordi de er veldig lange og fine, da. Jeg vil si, Hank von Helvete møter Afrika. Der har vi en. Og til å avgjøre dette her, Nora Mørk og Tine Stange. To fremadstormende ungdommer på Larvik og landslaget. Og nå er jeg veldig spent. Uavgjort er helt greit for oss. Ja, da starter vi igjen. Og da er vi i gang igjen. Uavgjort. Nora, Karo eller Bent? Jeg synes det er veldig jevnt. Altså, begge er jo sminket til forskjellige anledninger, det er jo helt klart. Men lipglossen til Bent ser mer ut som en brandskade enn en lipgloss. Så jeg må stemme på Karo. Ja. Tine? Ja, jeg synes det var egentlig ganske klart der, ja, altså. Jeg synes du var veldig fin i den nye looken, det må jeg si. Men den der svarte prikken, den ødela veldig mye den på nesa. Han sitter gitt. Han kommer til å sitte til finalen. Ok. Ja. Så det blir det. Jeg må si Karo også. Ja! 2-0. Ok. Jeg setter pris på ærligheten deres. Men kom dere til helvete ut herfra! Har vi tapt? Det er utligning til 2-2. Når jeg ser deg nå, jeg fatter ikke hvordan det er mulig å ikke få uavgjort her sånn. Men vi er straks tilbake med den avgjørende finalen. Og som vi sier når vi har fått på oss med sminken... Hei, svurs!